Riksavdelingen litt om det vi... Hører dere det? Og enda mer interessant, hvorfor vi på en måte etter hvert har fått et økt fokus på det helsefremmende forebyggende arbeid i offentlig helsearbeid. Jeg synes kanskje det er det mest interessante perspektivet når vi snakker om våres virksomhet. Men la meg gå i gang og si litt med en gang om hvem vi er enn så lenge da. Det er jo vedtatt at vi skal slå sammen med avdeling kultur og miljø. Men enn så lenge så opererer vi nå ut fra det organisasjonskartet her, der vi er tre seksjoner. Tannhelsetjenesten er en av seksjonene, helsefremmende arbeid er en annen, og ungdom, eller Unge Nordland, det ungdomspolitiske handlingsprogrammet er konsentrert rundt en seksjon som heter Unge Nordland. Så har vi en del stabsfunksjoner, eller skal vi si medvirkningsorgan, inkludert stabsfunksjoner, eller i tillegg til stabsfunksjoner som går på eldrerådet. Vi har et sekretariat for rådet for likestilling av funksjonshemme og noen funksjoner i tillegg på økonomi og så videre. Vi tar da selvfølgelig også å koble vårt arbeid til den gode visjonen og hovedfokusområdene i fylkesplanen. Midt Nordland, min fremtid, og vi kan si det store, så handler folkehelsearbeidet om å utvikle et samfunn der både folk trives, har god helse og gjerne bedre helse etter hvert, og har ikke minst muligheter for deltakelse og medvirkning. Det er viktige aspekt i det vi driver med. Så kan vi spørre oss, hva er da helseutfordringen for å begynne på den delen av presentasjonen? Vi kan jo få inntrykk av når vi følger debatten i media, når vi følger hva snakker de sterke, store helseorganisasjonene om. Hvor går de helsepolitiske nye planer og så videre? Det går altså i retning av det vi selvfølgelig har som en stor utfordring, men det fokuseres nesten utelukkende på pasienter, på sykehusstruktur, på underskudd i sykehuset, på ventelister og så videre. Og vi kan spørre oss, er det det som er det overordnet mål i norsk helsepolitikk å behandle flere pasienter? Det burde ha vært et friskere, sunnere folk. Det opplever vi ikke som et overordnet mål. Men det her er jo så avgjort også et arbeidsområde som må, eller skal vi kalle helsepolitikken et arbeidsområde, som i mye større grad burde tatt hensyn til, skal vi si, årsaksbildet til at vi har den helseutvikling vi har. Og da inngår det så enkle ting som vi stadig hører om, det at folk er fysisk inaktive i dag, mye mer i dag enn de var for 20, 30, 40 år siden. Vi har en vektutvikling i befolkningen som er særdeles negativ. Vi får økte helsebudsjetter på grunn av de mange livsstilsrelaterte sykdommene, og NB, det er altså sykdommer vi ikke kan behandle oss ut av. Den framveksten vi ser i det sykdomsbildet skyldes ikke at vi har et for dårlig behandlingstilbud. Vi får ikke økt fedme i befolkningen på grunn av at vi opererer for få. Det er selvfølgelig noen årsaker som ligger bak som gjør at vi får den helseutviklingen. Og det er viktig å se i det perspektivet på hvilken helsepolitikk er det vi egentlig fører i det store. Og har vi en god balanse i det å behandle, det å drive behandling, pleie og omsorg, og det å drive et godt forebyggende helsefremmende arbeid. La meg ta det bildet også som et viktig bakgrunnsbilde for hvilke utfordringer vi egentlig snakker om. Dette er Verdens helseorganisasjon sin måte å presentere de ulike utfordringene i ulike regioner i verden i dag. De opererer ut fra 5-6 regionale kontor. Og dette er altså en statistikk som viser årsakene til tapte leveår eller for tidlig død i ulike, de kaller regioner i verden, da, men det er verdensdeler. Vi ser Afrika til venstre, vi har to asiatiske regioner. Vi har Amerika, altså en region som heter West Pacific Region, og så kommer vi helt til høyre i bildet Europa. Og vi ser at årsaksbildet er veldig forskjellig. Og vi skal merke oss det, for vi opplever i dag at Afrika og asiatiske regioner fortsatt sliter med det vi hadde som problem for 60, 70, 80, 90 år siden. Stor barnedødelighet, ernæringsbrist, ikke minst smittsomme sykdommer og epidemier, som Afrika fortsatt sliter med, Ebola, hvor
hvor var det utbruddet kom? Selvfølgelig var det i de land. Så her det den type sykdommer, den blå fargen, som fortsatt dominerer sykdomsbildet, mens vi i Europa har nå opplevd en helt annen, et helt annet bakterp. Og her det faktisk sånn at 70% av sykdomsbyrden som fører til for tidlig død, skyldes kroniske, ikke-smittsomme sykdommer, og for det meste livsstilsrelaterte sykdommer. Og igjen, det kan vi altså ikke behandle oss ut av. Det særdeles viktig å ha det perspektivet med seg. Går vi inn litt mer i detalj på hva som dekker seg bak det forrige bildet, så ser vi enkeltfaktorene som fortsatt ligger bak og trykker på hos oss. Og det de kjente, skal vi si, negative, livsstilsrelaterte faktorene, som tobakk, som fysisk inaktivitet, det dårlig kost, ernæring, og det fortsatt for mye rusmidler. Narkotika en del, tar mange liv i unge alder, men det har også med, ikke minst, de som drikker for mye alkohol. Så ser vi det blander seg inn tre fysiologiske faktorer her. Høyt blodtrykk, høyt kolesterol, høy KMI, kroppsmasseindeks. Det separert ut her som individuelle faktorer, men merk dere også at det jo risikofaktorer som et resultat av den livsstilen vi har. Sånn at summen av det vi ser her har i høyeste grad med den type livsstil vi fører innenfor aktivitet, innenfor røyking, alkohol og kost. Og internasjonal forskning er altså enig om at det her det store helsepotensialet ligger. Det her det store helsepotensialet ligger. Og minst 40% av den sykdomsbyrden vi har sett kan vi redusere gjennom å få bedre kontroll med de risikofaktorene vi snakker om her. Det bakteppet for den moderne helseutviklingen. Så har vi helt åpenbart et stort utfordringsområde som heter psykisk helse, mental helse, som også henger nøye sammen med mye av de her faktorene. Altså her årsak-virkning litt vanskelig å si. Mange får problem på grunn av alkoholforbruk og så videre, og det kan være gjensidig. Og det skal vi ta med oss i utfordringsbildet på helsa. Det er særdeles viktig, jamfør den viktige saken som fylkestinget nå har delvis behandlet, altså den nullvisjonen for selvmord, og det som også kommer opp som en oppfølging av den i kommende fylkesting. Fylkestinget har engasjert seg veldig sterkt i det spørsmålet. La oss se på litt mer på de utfordringene her som ligger. Altså, helseundersøkelsen i Nord-Trøndelag en ekstremt god befolkningsrettet undersøkelse. De har også målt objektivt vekthøyde av folk. Og her ser vi hva som skjer i den norske befolkningen. Nord-Trøndelag et godt eksempel på Norges befolkning i det hele tatt. Og her altså utviklingen av kroppsmasseindeks over 30, altså de som har BMI over 30, i løpet av 20 år. De målte midt på 80-tallet, midt på 90-tallet, ca. 2005. Og vi ser at i enkelte aldersgrupper det en firedobling av andelen som har KMI over 30. Vi det land innenfor OECD som har bratte stigning i vektutviklingen. Vi ikke det landet som ligger høyest, men vi har sterke stigning. Særdeles store utfordringer. Eldrebølgen vet vi mye om. Det godt voksen alder vi får de kroniske sykdommene. Basert kun på en økning i levealder, så vil vi få en utvikling av de kroniske sykdommene som ser sånn ut. Altså vi får nærmest en eksponensiell vekst i det utfordringsbildet, hvis vi ikke greier å gjøre noe med årsakene. Et stort politisk dilemma. Norge anno 2015. De sosiale ulikhetene i helse, kanskje det største utfordringsområdet innenfor folkehelse, at helse ulikt fordelt. Og det følger særdeles godt utdanning og økonomi. De med god utdanning, god økonomi har også best helse. Hva gjør vi med det for å nå fram? Litt om det vi driver med innenfor de forskjellige seksjonene. Helsefremmende arbeid, større satsinger. Vi har altså revidert samarbeidsavtalene med 43 av våre 44 kommuner, der vi i mye større grad nå forplikter kommunene på konkrete resultatområder, der vi setter konkrete mål. Får ikke tid å gå inn i det, men det et særdeles viktig arbeid. Det kommunenes viktigste ledd i folkehelsearbeid. Vi utvikler helsefremmende barnehage og skole gjennom at vi har utviklet et kriteriesett. Hva skal ligge i de allmenndannende institusjonene? Et mye bedre redskap å utvikle ut fra.
Mer balansert bruk av spillemidler for økt fysisk aktivitet. Vi får 70 millioner i året til å bygge anlegg, til å rettlegge anlegg. Hvordan bruker vi de midlene? Og i retning av mer folkehelse. Ja, dere ser vi kommer ikke, vi får ikke tid å gå inn på det særlig mye. Litt om de to andre seksjonene og hva de driver med. Vi har jo faktisk i en 20-årsperiode hatt en god ungdomspolitikk i Nordland. Og Nordland fikk jo prisen som beste ungdomsregion i Europa for ca. 10 år siden av den sammenslutningen av Assembly for European Regions, som han snakket om, han FIVA. Det var en stor og god anerkjennelse, og det arbeidet har fortsatt. Vi har altså en ny ungdomspolitisk plattform som er vedtatt til 2014, og som forplikter et godt tverretatlig arbeid på det området. La meg nevne ett område som jeg har vært, som vi både er stolte av, som har en enorm betydning for ungdom nasjonalt, og det er nasjonal nettbasert tjeneste som er Klar og Klok. De fleste har sikkert hørt den. Men det har en stor og voksende bruk fortsatt, og det er altså 2,9 millioner besøk nasjonalt inne på den nettsiden i fjor. Og av dem så er det 6% som stiller egne separate spørsmål. Så det er både en viktig informasjonsbase og en viktig spørretjeneste. Det diskuteres nå hvordan organiseringen skal være, om helsedepartementet skal overta driften og legge det over i noe som heter helse.no, men vi mener fortsatt vi har en god plattform å videreutvikle det, den tjenesten på. Så vi ønsker gjerne å beholde det. Tannhelsetjenesten, det er jo en tjeneste som selvfølgelig ligger i navnet, en skal behandle tenner. Men det som er spesielt å merke seg, det er vel at også tannhelsetjenesten har fått et mye sterkere fokus på det helsefremmende arbeid. Altså hvordan får en bedre tannhelse, da må en også drive et godt helsefremmende og forebyggende arbeid der. Organiseringen her, eller omfanget, det er altså delt i tre distrikter. Den nye lederen sitter jo her, du har sikkert presentert det, Randi. Ja. vi har totalt sett 350 ansatte i de ulike klinikkene og distriktene, fordelt da på 64 klinikker med budsjett på 270 millioner. Så det her er et stort og særdeles viktig område for fylkeskommunen. Hvis vi ser på de rettighetene, de prioriterte gruppene som inngår i tannhelsetjenestens ansvar, så er det først og fremst barn og ungdom opp til de fyller 18 år. Da er det gratis tannbehandling. Nå må du rette meg, Grete, hvis det er noe feil jeg sier. Vi har også et ansvar, særlig ansvar, for de psykiske utviklingshemmede, både i og utenfor institusjoner. Vi prioriterer dernest, eller og, grupper av eldre, langtidssyke og uføre institusjoner og hjemmesykepleie. Så er det sånn at de som, og det er vel de som har påbegynt behandling, som også får fullført behandling i løpet av de to påfølgende år, 19, 19 og 20 år. Og så er det eventuelt andre grupper som fylkeskommunen ønsker å prioritere. Det var kort og hektisk. Alt var klart. Ja. Nei, men da sier vi takk til deg, Roar.